Et nyttig tips kan være å tegne opp en skisse av hagen i forkant, for nå skal vi nemlig montere ladestasjon, og vi skal legge begrensningskabel rundt hele plenen, og en guidekabel på et sentralt sted i hagen. Jeg har valgt å sette ladestasjonen her, fordi det er i enden av plenen, og det er også i nærheten av strøm som jeg har rett her oppe. Nå skal vi feste ladetårnet på ladeplata, og vi skal koble strøm på ladestasjonen. Husk på at du må skru på robotgressklipperen for at den skal lade. Mens robotgressklipperen står i ladestasjon, så går vi i gang med å legge kablene ut i plenen, og da er robotgressklipperen klar når vi er ferdig med monteringen.